哦。等啊，Please, please, please, please.
Da må vi tilbake, da. Nei, nei. Helt tilbake til det hålet med søskleien i. Nei, det er noe stengt, da. Ja, kanskje det. Thank you.
Jeg må knytte skolissen. Det er rett og slett en sikkerhetsrisiko. Jeg har ikke kommet på å sette på ennå. Jo, jeg kan sette det sånn at det blir